contando se como para a primeira vez aí o ver. Kamera. Du kunne vel slett å skåpe hodet i dag. Oh, yeah.
Og de har skåret den på mål. Og nå ser jeg sånn gjerrig lag. Ja, det ser sånn ut som det er litt bakover. Ja. Bare ikke komme under mot dem, så føler det bra. Inte hos honom heller. Farligt.
Thank you.
Thank you.
Protesterer ikke heller. Nei, nei, så, da var det nok riktig. Det var nok. Problemet her at det ikke repriser, så jeg vet ikke. Jeg skal vise repris i pausen. Om jeg skal lage en skrydeteip, så er det bra en skåre. Ja. Hva tror jeg Åndersnes må opplekt nivå? Skal det bli noe? Spørs om ikke luft går litt ut av den ballongen. Hvis Åndersen kommer tilbake nå, så er det største comeback siden Lanserøs. Nei, jeg har ikke sett det mye betydelig på det. Hei, det pappa. Hallo.
Hi.
Hey! Hey!